Spør eksperten presenteres av Toyota Haugesund. Mekaverkstedene på Haugalandet. Og boligbyggelaget Bate. Kom til rett og Knut. Da har du kommet rett til Spør eksperten studio. Føler du deg som ekspert forresten? Ja, gjør det. Ja. Ikke akkurat på dette filmgreiene da. Det er utrolig viktig at du har kjølt litt mer når vi skal begynne her nå. Men en gang kameraet kommer i to retninger, så er jeg ikke like mye ekspert gjerne. Men... Jeg blir med en del av, av episoden din her nå. Ja da, nå kommer dere med i vloggen. Og godt det sies. Folkens, det som skjer her nå, og grunnen til at Marius Kalvik har dette kameraet med seg, det er at han er den eneste eiendomsmegleren her i distriktet, så lager jeg en videoblogg, eller det heter? Ja, det er vel det, ja. Hvorfor har du begynt med det? Det er vel, jeg får spørsmål hver eneste dag, uansett hvor jeg er, om det er blant venner eller på butikken eller hvor det måtte være, så får jeg spørsmål om hvordan boligmarkedet er. Og så prøver jeg å oppsummere det i et par setninger til folk, men det er mye mer omfattende enn det. Så det å lage episoder fra forskjellige deler av hverdagen, det gjør at, jeg kan, at folk selv kan danne seg et bilde av hvordan markedet er. Okay. Prøv å si en forklaring på det. Vi må jo se et eksempel nå på hva Marius lager når han er ute og vlogger seg. Det er morgen og klart for visning. I denne hytta så stemmer det aller meste. Beliggenheten er midt i blinken, det er rett ut i langrennsløypene. Det er 4 soverom, 2 bad, 2 stuer, masse lagringsplass, garasje. I tillegg er den jo kjempeflott innredet. Fargen er litt sånn jordfarge. Ja, Marius han farte både til lands og til vannsalte på seg, og til fjells, ikke minst. Det var vågslig vi så her. Tar du ikke masse tid å holde på med dette greiene her, og skal redigere etterpå? Og jo, det gjør det. Eller det vil si filming, og prøver jeg å ta som en del av den faktiske hverdagen, så jeg drar ikke ut for å filme ens æren. Så det går for så vidt greit, stort sett. Jeg må tenke litt innimellom, men redigeringen tar tid. Så jeg begynner 9-10 om kvelden gjerne etter visninger når det er slutt, og så går timen for å gjøre det. Dryge dager. Ja. Har du fått selv noen flere hus på grunn av den virksomheten der? Jeg har ikke sjekket helt, men jeg har fått noen tilfeldige telefoner faktisk kort tid etter at en bolig har vært med på en vlogg. Flere anledninger faktisk. Jeg har en mistanke om at det kan være... Jeg har fått tilbakemeldinger på folk som har sett vloggen om en konkret bolig og kjøpt et par dager etterpå. Så det er verdt arbeid, altså? Ja, ja. Men det er jo mest for å få oppdrag, da. Ja, hvis du legger fra deg, jeg blir så nervøs når det er så mange kamera. Dette her med å spørre en eiendomsmegler, hvordan er markedet nå for tiden? Det er jo litt sånn fantasiløst, og det er kanskje for stort spørsmål til å svare helt konkret på, for det varierer vel. Ja, altså en kan jo si litt generelt at det er... og merker det er litt roligt eller veldig bra eller sånt. I dag er det jo litt roligt, men det er mange forskjellige markeder. Altså det er på Vågsvik som vi snakket om, er annerledes enn i Skudnes eller på Bømlo eller i Haugesund. Og så er det ulike markeder for leiligheter, enten i rimelige eller dyre eneboliger. Så det svinger veldig etter hva eiendommer det gjelder egentlig. Men kjenner dere også godt på at det har blitt bygd alt for mange leiligheter i forhold til det som kreves holdt på seg? Ja, da, vi gjør det. I hvert fall sett i sammenheng med befolkningsveksten, som omtrent ikke har vært der, så er det... Vi kjenner på det helt klart. Det er jo det som er problemet. Folk har jo, føler jeg, god økonomi, og de gangene der er budrunder, der er flere som faktisk vil ha samme boligen, så... Det er ikke noe galt med markedet sånn sett, men det er det at det sjeldnere er konkurranse om objektene. For mye folk, for lite folk, for mye boliger. Rett og slett. Vi har fått en del spørsmål inn til Marius fra dere ser her. Det takker vi alltid for. Her er det en som spør, eller en, det vet jeg ikke. Vi kjøpte nytt hus for snart et år siden, og har hatt den gamle boligen vår for salg i 9 måneder nå, uten å ha mottatt bud, noe som er voldsomt frustrerende. Har du noen tips til hva vi bør gjøre i en sånn situasjon, spør de her. Dette er en vanlig problemstilling, har jeg forstått. Ja, det er mange som er oppe i den situasjonen akkurat nå. Og det er jo himla kjipt og kjedelig for de som er oppe i den. Og både som en stressfaktor, sikkert. Ja, det er, jeg snakket akkurat med en kunde i går som endelig fikk solgt det etter et år. Og
hun opplever at livet har stått på vent. Får liksom ikke gjort noe I den nye boligen heller. Mm. Nei, hva skal du gjøre? Du må, jeg tror det også ta del I prosessen selv. Altså samarbeide, eller et boligsalg et samarbeid mellom selger og megler. Så det også være litt på hogget på megleren. Det klart meglerne har alt for mye boliger for salg nå når ting blir liggende så lenge. Rett og slett følge opp megleren litt, selv om det egentlig skal være andre veien. Og så gå litt inn I perioder, I, gjerne en uke eller to, hvor en setter ekstra trykk på markedsføring, holder fellesvisning. Skjer det ikke noe, da roer litt ned, prøver et nytt trykk etter noen uker. At det skjer noe, at ikke boligen bare ligger og ligger og ligger. Ja, for du tar den av og til helt ut boligen nå, og så kommer du inn igjen I et par måneder? Eller ja, det en teknikk som gjør for å få løftet boligen til toppen av resultatlisten på Finn, for å oppfølge Finn sine regler egentlig. Mange sleipetriks altså. ja, det så sleipe, men det handler om å bringe boligen frem I dagen. Da. Ja, jeg forstår. Skal vi se. Jeg har funnet drømmeleiligheten min, men den har mye fellesgjeld, og en kollega mener at jeg bør være skeptisk til det med fellesgjeld. Hva egentlig fellesgjeld, og hva bør jeg være skeptisk til? Eller hvorfor bør jeg være skeptisk, skriver velkommende? Ja, så fellesgjeld jo ofte I borettslag. Da har, I stedet for at hver enkelt kjøper tar opp sitt eget lån på leiligheten, så går hele borettslaget sammen og lager ett felleslån. Det viktigste jo ikke nødvendigvis om det fellesgjeld eller ikke, men å se på totalprisen for boligen. Kjøper du en selveierleilighet som gjerne ikke har fellesgjeld, og så koster 3 millioner. Men hvis du ser den I sammenheng med en borettslagsbolig med innskudd på 1 million og fellesgjeld på 2 millioner, så koster de boligene det samme, og så må du sammenligne de derfra. Det ikke så store fallgruver med fellesgjeld, bortsett fra at hvis fellesgjeld veldig høy og innskuddet veldig lavt, så det en risiko for økonomien I borettslaget. Mm. Ja. Men normalt sett ingen problem med det. Det sikringsordninger, det ja. Ok, ingen grunn til å være skeptisk til fellesgjeld altså? Ikke I snitt, nei. Skal vi se. Aral skriver, vi skal selge huset vårt til våren og lure på hva vi må eller bør gjøre før visning. Hva det smarteste å gjøre da? Ja, det mye forskjellig kan være, men begynn gjerne med noen tips. Hvis vi får sånne spørsmål, så drar vi ofte ut til kundene og gir de tips selv. Men sånn generelt så vil jeg si å ta tingene som en irriterer seg over selv. Vårrengjøringen ute, altså spyle og gjør klart. I det markedet som ser litt rolig, så det jo desto viktigere enn tidligere å være, eller at det minst mulig feil, at det minst mulig ting som henger og blør, mm. at det ser ordentlig ut. Ja, for det sikkert masse psykologi her, for det litt irriterende å komme til et hus som du vurderer, så ser du at det greiene der må jeg fikse, det det første du ser når du kommer. Helt klart. Og du har mye boliger å velge mellom som kjøper, så du kan enkelt velge den boligen vekk. Så ja, legg litt ekstra I og gjør en god jobb der. Men få gjerne tips av noen da. Apropos psykologi og taktikk I dette markedet her, her et spørsmål. Jeg har funnet et hus jeg vil kjøpe, men usikker på om jeg bør by eller sitte litt på gjerdet og se om andre starter å by. Altså litt taktikk. Hva ditt råd I en sånn situasjon? Først og fremst bruk så lang tid du trenger på å vite at du har bestemt deg. Men I det du har bestemt deg, så bør du ikke sitte og vente. Altså, hvis du byr først selv, så du som regel heldig å byr alene, I hvert fall I det markedet vi har. Hvis du venter på at andre byr først, og du da hiver deg på, så du garantert en budrunde. Da går det kun oppover. Ok, så det bare et råd der du bør starte med en gang du... Så frem du klar, du må ikke gjøre noe overilt heller, men så frem du klar for å kjøpe, så bør du by. Ja. Skal vi se. Jeg skal låne opp på huset mitt for å pusse opp badet, og har fått beskjed om, av banken da, at jeg må ha en såkalt e-takst. Hva en e-takst, og hvorfor må jeg ha det? E-takst? E-takst en ny bransjestandard som banken og de aller fleste meglerne blitt enige om. Det et formkrav til hvordan en takst skal se ut. Så det har en del punkter som meglerne må dokumentere verdien overfor banken egentlig. Grunnen til at bankene spør om takst generelt for å dokumentere verdien på boligen. Altså, hvis kunden ikke betaler lånet sitt, hva kan banken da selge boligen for? Det jo litt sånn enkelt. Ok, e-takst, så dette noe folk lurer på om dagen din, altså? Ja, det jo veldig mange som har det, for de var, altså bankene blitt strenge på at de vil ha e-takst for å låne ut penger, så det, ja. Men det rett og slett formkraft til hvordan takst skal se ut. Ok, her et mer konkret spørsmål, jeg må få så vidt konkret andre ord. Mor og mi har gått bort med 3 søsken som skal selge huset hennes. Må vi skatte av en eventuell gevinst?
Ikke hvis hun har bodd der, mora da. Du arver botida til mora. Eller de arver botida til mora. Så hvis hun har bodd der i minst et år, så kan de selge den boligen skattefritt. Nettopp. Så det ingenting å tenke på. Vi må vel gå ut fra at du har bodd der da, ja. Så. Ja, jeg vil jo høre litt sånn type spørsmål. Skal vi se. Her et ungt par som spør. Jeg og kjæresten min har leikt bolig i flere år nå, men ønsker å kjøpe noe og komme oss inn på boligmarkedet. Vi har lite egenkapital. Hva kan vi gjøre? Det er frustrerende å ikke komme seg videre, skriver vedkommende. Og det forstår vi jo at de aldri får eie sitt eget. Ja, det er jo det evige spørsmålet egentlig. Og det er mer og mer aktuelt blant unge. Nei, hva bør du gjøre? Du bør jo spare først og fremst da. Begynn gjerne i banken. Altså bankene har muligheter til å avvike fra egenkapitalkravet på en del av sin låneportefølje. Så jeg ville begynt der. Hvis en ikke kommer videre der, så er det jo startlånsløsning fra kommunene. Da begrenser det seg litt. Boligen kan ikke være for dyr og så videre. Og så er det jo en del utbyggere som har forskjellige løsninger. Dere har sikkert hørt om leie-eie. Odd Hansen har vel noe som heter døråpner. Så utbyggerne har også muligheter for å hjelpe til. Kausjonistforeldre selvfølgelig er jo, kan jo være aktuelt. Når man snakker om, her var det altså et ungt par som stilte dette spørsmålet. Vi på TV Haugland var spilt inn noen greier i noen nye leiligheter her forleden, og da ble det sagt at de blir stadig yngre, de som går rett inn i det leilighetsmarkedet også, og kjøper seg leilighet, noe som er før forbandt med at folk i 55-60 års alderen gikk til innkjøper. Ja, du tenker at de hopper og boker over enebolig? Ja, at de ikke går på eneboligmarkedet. Ja, jeg kan til dels være enig i det. Mange vil jo ha enebolig ennå, men generelt så er jo folk blitt, føler jeg i hvert fall, det er ikke sikkert dette stemmer, men jeg føler folk er blitt mindre nevenyttige gjerne enn de var før. Vil ha det enklere, vil gjøre andre ting. Er det det som ligger bak her? Jeg vet ikke, men jeg har en liten følelse av det, ja. Og litt latere ro, slipper å klippe plen og male. Jeg vet ikke om jeg skal si det, men har andre interesser kanskje. Kanskje ja. Latere, jeg vet ikke. Vil bruke tid å si på andre ting. Ja, det var noen av spørsmålene vi har fått inn. Marius kom til å komme igjen, han. Har du spørsmål til han, så sender du deg inn på redaksjon@tvh.no. Spør eksperten presenteres av Toyota Haugesund, megaverkstedene på Haugalandet og boligbyggelaget Bate.